Øksa. Spøkelsene bør holde seg der de hører hjemme. De bør knirke med dørene i gamle hus og hyle i vinden opp i slottstårnene. Det var helt flott at de svevde rundt i mørket og tåka. De måtte gjerne ligge under sengene når det var natt også, hvis de absolutt ville det. Eller vandre omkring på kirkegården i måneskinn, tenkte Jonas. Klokka var 9:30 om morgenen. Sollyset nistirret inn gjennom vinduene, hvitt og skarpt. Frøken Taraldsen lente seg lett på pekestokken. Hun så ut som Chaplin, bare mye penere. Frøken Taraldsen var altfor pen. Lisbeth på tredje benk ved vinduet rakte opp hånden og sa, «Kan jeg få trekke for gardinene? Det svir i øynene, altså.»